President, det et viktig forslag som fremmes av representantene for Kristelig Folkeparti når det gjelder bedre vilkår og forenkling for småbedriftene. Viktigheten understrekes også av at ikke det første gang dette debatteres i denne sal i høst. Det har vært representantforslag, det har vært spørsmål, det har vært interpellasjoner, og grunnen åpenbar. Det går svært sakte, om det i det hele tatt har noen fremdrift i arbeidet med forenkling, og det en betydelig utålmodighet blant næringslivet, særlig blant de små og mellomstore bedrifter. De kjenner dette best, de har liten kapasitet til skjemaarbeid, byråkrati og rapporteringer, og ofte også bakgrunnen og kompetansen begrenset, og man vil helst ikke kjøpe kostbar hjelp for å få dette gjort. Komiteen står samlet bare i ett utsagn av betydning for SMB-bedriftene. Men jeg fester meg litt ved det, fordi at det dette om å få fastsatt et kvantifiserbart mål for forenklingsarbeidet. Og slik forslagsstillerne fra KrF ønsker, så mener man at dette kan skape en merkbar og målbar endring til det bedre i bedriftenes hverdag. Og det slutter faktisk komiteen seg til. Det et halmstrå, fordi at det ikke sagt noen ting om når det skal skje. Men for bedriftene så det eneste halmstrå de har hatt å holde seg til i den senere tid. Og derfor synes jeg det et viktig budskap. Men det en bekymring, det grunn til stor bekymring for når regjeringen vil få i gang dette arbeidet. Vi vet at både statsråd og komiteens leder nærmest har lovt at revisjonsplikten skal tas vekk for små bedrifter. Men så langt så går bedriftene helt uvitende inn i sitt nye driftsår, eller om de vil etablere seg i 2011, uten å vite det minste om hva den saken vil bringe. Det eneste jeg har lest av media at man mener i departementet at det god tid fortsatt til å vedta en fjerning av revisjonsplikten, fordi selskapene ikke velger revisor før innen 30. juni. Det i best fall kunnskapsløst, å avfeie det på den måten. Det holder i formalitetens verden, men ikke i virkelighetens. Det dessverre et gjennomgående trekk fra regjeringen at så snart de positive utsagnene som kommer når media bringer sakene opp. I praksis så skjer det mindre, og egentlig ingenting. Det som har skjedd i det siste jo at statsråden også nå trekker selve potensialet for forenkling i tvil, og vil definere det på en annen måte. Det skal utarbeides nye metoder, og jeg forstår at statsråden reiser i utlandet for å finne ut av dette. Senest så jeg det i Dagens Næringsliv på lørdag, at statsråden hadde vært i Danmark og Nederland, og kommer da med relativt overraskende meldinger etter å ha skrevet til komiteen tidligere om at dette land som kommet langt i sitt arbeid med forenklinger, og som redusert med 25%. Så leser jeg nå at dette allikevel ikke noe å sammenligne seg med, for de hadde et utgangspunkt som var svært dårlig, og først nå nærmer seg norsk nivå. Og da tror jeg at jeg vil anbefale regjeringen og statsråden å dokumentere både vårt eget nivå og andres nivå før man går videre i denne saken. Kristelig Folkepartis representanter foreslår en rekke viktige tiltak i innstillingen. Det gjelder fastsetting av mål på 25%. Det gjelder revisjonsplikten på små selskaper, det gjelder forenklet aksjelov, og det gjelder mindre endringer i arbeidsmiljøloven for å gjøre det mindre risikabelt med ansettelser i små bedrifter. Og noen ord akkurat om det, for det avfeies nok så bryskt av de rødgrønne i merknader, som skriver at det fører til en fornøyd og lojal arbeidsstokk med fast ansettelse. Det gjør det helt sikkert, Men tenk litt på hvilken risiko det å ansette medarbeidere for nyfødte gründere. Dette den største investeringen og forpliktelsen man noensinne gjør i småbedrifter. Høyre enig i eller støtter retningen på mange av forslagene fra Kristelig Folkeparti, og vi vil stemme for de fleste. Fremskrittspartiet fremmer også en rekke forslag i innstillingen. De har Høyre støttet tidligere, da saken gikk i finanskomiteen for et års tid siden, og har bedt om en gjennomgang og en vurdering av samtlige forslag. Så de tar ikke vi særskilt stilling til i denne innstillingen.
Da tar jeg opp de forslag som vi fremmer i denne innstillingen.